Start med å lukke øynene dine, hvis du kan det. Og ta fokuset ditt nå, og plassere det på brystet ditt og området rundt hjertet ditt. Pust litt roligere og litt dypere enn vanlig. Gjør et ærlig forsøk på å se for at du kan puste inn og ut i området i og rundt hjertet ditt.